i Stavanger, og jeg skal møte Elise, så kommer vi til å ha noen lookbooks. Og jeg tenkte at dette var en grei dag å vlogge til Time-Out på, siden jeg faktisk gjør noe, og ja, so follow me around. If the ground below us. Så, oi. Nå er jeg her med Elise, og vi er på Oljemuseet, og hun filmer min antrekk til en lookbook som antagelig allerede kommer ut når den her er. Leave it in the box. Jeg kan legge inn til now. Thank you. Gratis PR. Ja. Så nå så har jeg skiftet til antrekk nummer 2, for da har jeg tenkt å ta den her over, så den er allerede på meg. Men Elise må skifte ut for kjørt, så det skal... Så det skal bli interessant. Vi skal bort til et senter nå, og se om det er en do der, så... Nå har vi skiftet en del antrekk senere, og... You're not filming me. Jeg er på McDonald's. Helt i... Men det er søndag. Så... Det er søndag. Wow. Jeg har bare ett antrekk igjen til å filme, og så er jeg ferdig med det. Så det kommer til å bli litt chill. Jeg er egentlig dritring på vlogger, for jeg er sånn der... I don't know what to say. Ja. Ja. Så nå kom vi nettopp av bussen. Vi har filmet det siste antrekket. Og våre på McDonald's, som du så i forrige klipp. Åh, der er det du vasker klær nå! Ja. Nå er vi der Elise bor, og skal bare chill litt i her apartment. Den store apartmenten. Og kanskje filme en collab, hvis vi kommer på med noen bra idé. Så, ja. Så nå er vi så Elise, og vi har nettopp filmet en video som antagelig er på kanalen. Nei. We don't know if we'll We don't it. Know. But you will know. Jo, for den her kommer ut 24. november. Yeah, probably will. Probably. Så du kan gjerne sjekke ut den. Det vil komme en link i infoboksen til sikkert de videoene som er i denne videoen. Yeah. Ja. Og ja, nå er klokka sånn... Hva er klokka? 5. Og jeg har vært her siden... Nei, vi har vært i Stavanger siden sånn 11.30, så... Yeah. So much YouTube. So much YouTube day. Yeah. Ja. Jeg følte jeg var veldig sånn der. Du var veldig hvit. Veldig oljete og hvit. Og bare hele bakka, bare støkk og bare ha bra. Så nå skal jeg reise hjem. Jeg har en bag. So yeah. Goodbye. Jeg trodde du skulle slappe meg. Goodbye. Nå er det nede i 57 trappetrinner. Ha det bra. Nå er det sikkert veldig mørkt her, men nå sitter jeg på bussholdplassen og venter på bussen hjem. Bil! Bussen er vist veldig forsinket, for den skulle egentlig komme 17, og nå er klokka 22, så den er ganske... Der kommer den, vet du! Snakk om flaks! Så ja, nå kommer i hvert fall bussen, så da burde jeg reise meg og stå klar, og så snakkes vi. Så nå kom jeg akkurat hjem, og jeg måtte sykle i riggen. Det regnet så masse, jeg er helt... Oh my god. Eventuelt, dette var en veldig fin dag. Jeg håper at dere likte denne videoen. Den ble veldig på sparket. For jeg bare ikke tenkte ikke at jeg skulle vlogge til denne, men så plutselig var det sånn... Åh, jeg skal ligge din vlogg i temaet denne måneden, så... Da tenkte jeg, why not? Så ja, jeg håper at dere har klippet den. Ikke så mye enn et thumbs up. Og sjekk ut linker og alt sånt der i infoboksen. Så snakkes vi. Bye!